I dag vi på Quality Hotel Pond I Stavanger. Vi klar for etappe 10, og vi halvveis. På noen av Quality Hotellene så har vi frokost og lunsjmøter for næringsliv og for privatpersoner. Hvor vi snakker om 2020-prosjektet, og så litt sånn generelt om Right to Play, da, om hva vi samler inn penger til. Hvis dere ikke har prøvd det, gjør det. Ta det med tilbake I bedriften og prøv, for det fungerer veldig bra. Nå har jeg ikke begynt å gå ennå. Det håpløst. Hva skal bli det? Hvordan skal det gå? jeg har funnet noen veldig gamle, for at jeg tenkte at hvis folk lurte, så tenker de at han har sprunget mye. Jeg måtte lese et par ganger på, skal han virkelig springe 20 maraton, altså en maraton hver dag I 20 dager I 20 destinasjoner. Og det fant jeg jo fort ut at det skulle han, og det helt sykt. Jeg forstår ikke det mulig engang. Vi I Santander synes jo at det et utrolig bra prosjekt. Altså det samfunnsengasjement og at alle får samme rettigheter som vi har med utdannelse. Jeg tror ikke det veldig vanskelig for oss å si ja når vi ble spurt om å være med dette.